Nei igjen. Hallo, velkommen til dagens stream. La oss late som at jeg ikke har streamet før, og at det gikk rett til en viss plass. Jeg ser også at ikke alt har vært omgjort på Twitch. Jeg skrev en ny nytt navn på streamen, men det står ennå endelig, i alle fall til meg. Men ja, vi skal teste ut What Remains of Edith Finch, fordi at Assassin's Creed ville ikke funke. Så jeg er ganske lei, og derfor prøver vi heller å spille noe helt annet. Så kan vi holde på med det en time eller noe sånn, og så får jeg gå og legge meg og søve, for jeg er veldig trøtt egentlig. Test 3, 1, test 2. Sandstrøy full seg at hos meg står det blæ. Ok, men greit, da ble navnet omgjort. Så det er jo fint. det var det jeg følte når jeg skulle finne på et navn til det streamen her. Så det er jo fint. Det så veldig fancy ut. Skikkelig sånn kirkemusikk. Vet ikke hvor høyt lyden er for dere. Kan hende vi må skru ned musikken litt. Får se. Har streamen hengt seg opp igjen? Eller er det bare til meg? For hvis det er til dere også, så blir jeg mest sannsynlig å skyte meg selv. Neida. Det er et spøk, bare så det er sagt. Ok. Det ser ut som at det funker nå, da. Lyden er litt høy, kanskje, men vet ikke. Vi får se. Ok, men da hang den seg bare opp til meg. Vi er en dame med en bandasje. Og han, ja. Edith Finch. Oh. Oh, ja! Ok. I'm just gonna start at the beginning with the house. Okay. Oh my god. Okay, så her er Edith. Hun er født i 1999. Nå føler jeg meg gammel. Hun er 9 år yngre enn meg. Milton, er det faren hennes? Hvordan blir det treet her, da? Jeg prøver å tenke. Jeg vet ikke helt. Men, audio. Dialogen skulle egentlig være høyere, synes jeg. Stemmen. Min stemme i forhold til spillet er litt høy. For jeg tar og skruer ned musikken litt. For jeg syntes at dialogen var lav, men jeg får den ikke høyere. Skal jeg ta og skru ned meg selv litt da, kanskje? Ja. Det jeg tenker er at jeg ordner en videoserie. Skal vi se hvis jeg snakker sånn her? Kanskje det liker? Sånn? Jeg ligner på Life is Strange. Ja. Jeg tenker jeg ordner heller en videoserie fra Assassin's Creed. Hvis jeg ikke finner noen sånn her veldig logisk fiks på de problemene vi har hatt. Ok, så her er vi. Kan vi springe? Vi bare zoomer, mer eller mindre. I lived here until I was 11, but I wasn't allowed inside half the rooms.
Oh. Den var fancy. No I haven't trespass. Been back since my brother Louis's funeral. Okay, så Louis var broren hennes. Teksten bare puff. Det likte jeg. In her will, my mother left me a key, but didn't tell me what it unlocked. Interessant. Maybe she thought I'd know. Or she thought the mystery would be enough to bring me back. Skal vi opp eller ned? Jeg tror vi ser opp. Det virker som den mest ordentlige veien i alle fall. Hører dere froskene? No one had driven this way in a long time, but I saw a few hoof prints. Oh. Well, we can't find under here. Det går bra. Ingen monster her. Oh! En hjort. Hadde håpet han skulle bli kompisen vår. Even after I inherited the house, I never thought I'd come back to it. But now I had questions about my family that only the house knew the answers to. Oh my god. The house was exactly like I remembered it, the way I'd been dreaming about it. Merkelig hus. Det ser ut som de har bygd på, bygd på, bygd på. Jeg skjønner ikke hvordan det der kan være stabilt for en femmer, men altså. Ligger det en drage her? Den var litt creepy. Missing? Er det en jente eller en gutt? Vent. Men så om litt. Jeg tror det er en gutt. Det kan jo være samme voice actoren som i Life is Strange, da. Det vet jeg ikke. Her er da en sånn... Klarer vi å lese hva som står? Milton Finch. Broren hennes. Tror jeg. For Louis var jo broren hennes. Og han død. Og Dawn tror jeg kanskje var... Kan det være mora? Jeg vet ikke. Ærlig talt. Jeg vet ikke helt om vi går denne veien eller denne. As a child, the house made me uncomfortable in a way I couldn't put into words. Oh. Now, as a 17-year-old, I knew exactly... those words were. I was afraid of the house. Okay. En sånn her en ønsker jeg meg for å ha på verandaen. Jeg har sett etter sånne, men jeg har ikke funnet den. Jeg tror det virker som at alle sammen er døde. Utifra det bitte lille jeg leste om spillet. I heard something moving around in the garage. Okay. Kan vi jo bare ignorere det? Hvor tenkte jeg? Her en handicap... Hva det den her? Ja, okay, greit. Tingen at jeg vet ikke om jeg skal forvente å bli skremt eller ikke. I hope the key might unlock the front door. It didn't. Oh, fudge. Garasjen? Kanskje? Nja. Det ser ikke noe lås på den.
Jeg dør her. Oh no, kan vi fære gjennom kattedøra? Oh no. Crawling through the doggy door used to be a lot easier when I was 11. Det kan jeg tro. Det var ikke vaskemiddel og styr og stell. Det var en veldig fin garasje da. Både på seng og... En trådfoskru på... Åja, oh, det er for å veste at man ikke kjører for langt inn. Det må være derfor. For at da, hvis den klunker bort i ruta di, så vet du at ok, nå må vi stoppe. The power had been turned off the night we left. Oh. Ok. For the first time in years... I felt like I was home. Bøker! Det er bøker overalt! Jeg liker det kjøkkenet her. But instead of a family, there were just memories of one. Ja. Masse oppvask da. Hvorfor har... De har bare dratt herifra liksom uten å rydde. Like how only one restaurant would deliver to our house. So we had Chinese a lot. Jeg hører flue. Canned tuna? Or how after Louis started working at the cannery, we all got sick of eating salmon. Except our cat, Molly. Okay. Apple pie. In loving memory, Louis Finch. Ah. Så Dawn tror jeg mora. Edie ser ut som det kanskje er bestemor, og så Edith og Louis er ungene. Hvordan stemmer det her? Dawn er mora. Edith ser jeg ikke her. Men hun er kanskje på Dawns side av slekta, for det her er jo fars... Faren sitt tre, tror jeg. Nei, han kan jo ikke være faren, han var jo død når hun... Nei, jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Vi finner ut etter hvert. Jeg følger ikke så veldig med på chatten. Er det en potte som har knust? Er det en potte som har knust, ser jeg? Jeg kunne jo hatt en foss i det huset. Kanskje fisken er dryg å spise etter så mange år. Jeg tror ikke at vi skal prøve å spise fisken her. Det er noe vin her, da. Det kan jo hende at den spiser litt. Se alle bøkene. Made of wheat. Wheat. Ok, så her er kokebøker. Hva som er her da? Sorry, jeg elsker bøker. Enda mer kokebøker. Kokebøker. Ok, så noen elsker å lage mat. Jeg tipper kanskje at det var mora. Jeg har lyst til å gå inn her. Det knirker. The table was still a wreck from the night we left. It was like a bomb had gone off, killing everyone but sparing the furniture. Okay. Så de for bare herifra. Her satt Idi, bestemora. My mom was the only one of us who could imagine great-grandma Edie living in a nursing home. Great-grandma, faktisk. Okay, så hun var... Tipp... Hva det blir? Oldemor blir det. Vi kan ha en lesestream. Men det er jo kokebøker, det er jo ikke så interessant da. For her er da... Kokebøker. Oh, det her var... Noget i huset lukket abnormal. Det var bare for mye av det. Like a smile with too many teeth. Veldig, veldig mange kokebøker her da. Det var veldig koselig her inne. Masse bøker. De var litt for uklare for å lese dem, men det her tror jeg ikke er kokebøker. De vi derimot klarer å lese, det er kokebøker. Her er noen som har satt i og strekka. Even the fireplace had a story. Edie told me the bricks came from the original house after it sank. Er det originale huset på bildet, tror jeg? Jeg tror kanskje det. Oh my god. Bilder. Så koselig. Det er weird, er det en bok som heter.
A Dreamer's Tale. Ok, så her er det faktisk bøker som ikke handler om mat. Det var masse boksmat her fordi at broren hennes jobbet på en fabrikk hvor de ordnet til boksmat. Så derfor fikk han sikkert med seg ganske mye hjem. Ja, en av broren hennes. Pippelippa! Si pippelippa! Jeg liker ikke han zoomer inn på ting. Oh. Barbara? Ja, står på han. Great Grandpa Sven built a music box for Barbara, along with the rest of the house. Oh. Jeg liker egentlig ikke sånne musikkbokser. Jeg synes de litt creepy. Mom always told me to stay out of the basement, so I wasn't too surprised when the key didn't fit. Oh. Ok, vi må sikkert nede der. Det er sikkert en koselig plass. A lot of things got left behind in the whirlwind of that last night. Kan vi gjøre noe med det døra her? Nei. Kanskje etter hvert? Skal vi sette oss i stolen og fare oppover? Bare leke strøm, for så vidt. Jeg tipper det her er Sven, han som bygget huset og den boksen. Jeg tipper det. After Milton disappeared, Mom sealed up all the bedrooms. Then Edie retaliated and drilled peepholes. Ok. Så jeg tror Milton var den yngste broren. Eller? Jeg vet ikke helt. Oh my god. Det var en kul dør. Her bodde Sven og Edie. Ja, her står det når de død. Sven død for lenge siden. Edie var lenge alene. Ja. Her er Calvin og Sam. Og Calvin død i 61. Gregory. Det var han jeg trodde var faren vår. As a kid, I just assumed every house had peepholes and sealed rooms you weren't allowed inside of. Hvorfor? Jeg tenkte her liksom å sove rommet hans, men det her er jo et dass. Ok, så vi kan se hvis vi går nært nok. Greit. My grandpa Sam spent 7 years sharing a room with his dead brother, Calvin. Jeg håper broren ikke var død mens han var i samme rom som han. Det kunne kanskje være litt kleint. Sven og Edie. The last time I was in Edith Senior's room, I was 10 and she was painting my portrait. Ser du noen malesaker liksom helt der? Rett frem der. Så tror jeg noen malesaker. Det var litt vanskelig å se. Men ja, hun har jo malt døra, sikkert. Den var veldig søt. Hun har sikkert malt alle dørene. Ikke den da, den var ikke malt. Jeg lurer veldig på hva som har skjedd med familien her, egentlig. Her er det en strømledning. Som går opp. Ok, greit. Barbara! Med noen sånne Hollywood-aktige greier. Barbara var en barnstar for 2 år. Until America grew out of it. Oh. Myr, jeg skal prøve å være så kjedelig som jeg bare kan. Mens du er og spiser mat. Det går bra. Jeg skal klare det. Er det her Sven? Edie's father Odin built the original house. Nei, Odin. Ok. Edie's father Odin. Men hvorfor er hun der og ikke på en grein?
Nei, det har jeg ikke helt skjønnet. Det var et veldig rart sånn familietre. Men ja. Det går bra. Skal vi gå? Nei, vi har ikke gått den her veien. Vi må gjøre det før vi går inn der først, og så kanskje opp videre. Det var jo søter Molly. Molly always seemed like a girl I could imagine being friends with if she hadn't died in 1947. Mm. Så små hadde noe mus, kanskje? Utifra bildet. Oh my god. Der er det koselige rommet. Nei, det er en stor sag som har vært malt på. Det var jo kreativt. Okay, da går vi inn I det creepy rommet. I spent a lot of time playing in great Uncle Walter's room. I think my mom sometimes regretted not sealing it up. Vel, ja. Her det masse kvalhaier. De veldig store og ser litt skummel ut, men de spiser bare krill, tror jeg. Og så en stor torsk. Oh my god. Tog. Louis told me there were secret passages, but I never believed him. Hmm. Tror dere denne nøkkelen funker? Det gjorde det faktisk. Turns out, my mom was really good at keeping secrets. Oh! Now it was time to find out what my mom had been afraid of. Jeg vet ikke om det... Ja, det huset som sank. Det sank ned på bunn. Jeg tenkte bare sank liksom I sånne her leire eller noe, mamma. Oh, no. From the paintings on the wall, it was clear my brother Milton had been here before me. Ja, det står Milton her. No, det her minner meg bare om det spillet vi nettopp. Reading this, maybe it sounds like I had a plan. Ja, det skrekkspillet jeg nettopp spilt. But I had no idea what was behind that door. Oh my god. Just like I had no idea where all this was gonna lead. Eller en save. Det enten et godt eller et dårlig tics, tenkte jeg å si. I grew up looking at Molly's room through the peephole. Et ganske kjedelig bur til denne musen, da. En fisk. Monsters of the Deep. Bedbug. Nine Lives. The Tale of Tales. The Call of the Wild. Being inside for the first time, I felt like I'd stepped behind a painting. Det kan jeg skjønne. Å, masse sua. Eller grisa. Jeg vet ikke helt. Molly. Jeg hørte en lyd. Her det. Var det der vi kom ifra, kanskje? Tror det. Det veldig rent her da, med tanke på at det har vært stengt siden. Vel, det har sikkert vært stengt tidligere. Men jeg tenker liksom det her... For Molly døde jo på sånn her 40-tallet. Gjorde hun ikke det? Står hun oppført her. 47, ja. Jeg tenker liksom bare hadde de så fancy ting. Oh. Hun samlet på døde insekter, tydeligvis. Greit. For jeg har vært I et hus her I Norge, som har vært forlatt siden 40-tallet, og det så ikke så her fint ut. Men det her har jo vært sperret inn, da. Eller stengt. Jeg kan ikke bruke det døret her. Skal jeg... Eller kan bruke den? Molly's gerbil had a tiny bedroom with its own even tinier gerbil cage. Okay, så hun hadde ørkenrotte, faktisk. Som tydeligvis bodde I skuffe. Okay. Jeg kan ikke åpne opp til døra her. Vi støkk her for alltid? Vi kom derifra. Kan vi åpne opp døra nå? Nei.
Er det noe vi må finne? Kan vi gå gjennom vinduet? Nei. Der. En bok her. Molly Finch. Dear Diary. December 13th, 1947. Dear Diary, I'll be gone soon, but I wanted to tell somebody about what's gonna happen. It started when Mom sent me to bed without dinner. I woke up and I was starving, so I looked around for something to eat. Ikke spise ørkenrotta i alle fall. Du kan spise ørkenrott mat. The gerbil food was dry, but I didn't mind it. Det var en veldig stor gulrot for en liten ørkenrotta. Men den også. Skal vi spise fisken? I thought about... I thought about eating Christopher, but I held back. Fisken dyttet borti bokstavene. Ok, så vi ville ikke spise fisken vår. Det var jo betryggende. Vi har noen døde insekter og sånn, men... Oh my god, det var mørkt her. Kan vi et ørkenrotta? Nei. Mom, can I come out now? Sweetheart, it's late. Go to sleep. Skal vi gå og legge oss igjen? Oh, døra her er åpen nå. Ok, vi er på badet. Vi kan spise... I kept eating and eating. Er det tannkrem, eller? Jeg håper virkelig ikke det. Ikke spis det der! Jeg er ganske sikker på at det er giftig. I ate a lot of things that night. Det var lurt. Then I heard chirping outside my window. Skal vi spise den nå? It was a barn swallow going back to her nest. I reached out for her. Oh. Vi kommer oss ut. And suddenly... I was a cat. Jeg tror hun har spist for masse tannkrem, folkens. Hvor jeg skal fære han nå? Oh, ok, greit. Jeg prøvde å være kjent, men børn var veldig skjedd. Så ungen spiste for mye tannkrem, trodde hun var en fugl, eller trodde hun var en katt, mener jeg. I jumped and I almost got her. Oh. I could tell she was getting really tired. Now I was up in the big tree. Oh, I promised Dad I wouldn't climb it anymore. All I cared about was eating that mama bird. Vi kan ikke... Ok. Hvis vi hopper sånn. Hvor i alle dager har vært fuglen av? Jeg mestet helt... Ok, den er der oppe. Ok, nå tar vi den. I gobbled her up. And suddenly, I was an owl. First, all I heard was the wind. Then I heard little teeth nibbling in the grass. Oh my god. Jeg er en fugl.
Okay. Rabbits. Rabbits. Oh, her. Oh my god. Okay, jeg ser en kanin. Stakkars kanin! I imagined his face looking up and seeing mine through my talons. I swallowed him up, and I didn't chew one bit. Then I flew off to find something bigger. Something bigger. Sånn som en bil. A mama rabbit. Ah, mamma kanin. Sorry. She was almost too big to carry. I started choking, but I couldn't stop eating. Okay. And suddenly, I was a shark. Tror ikke vi skal være her. Ok. Jeg går ut ifra at vi skal prøve å rulle ned til havet eller noe. Eller ut på veien. Oi. Oh my god. Jeg var hungrigere enn ever. I wanted fat, juicy seals. Oh? I tore off her flipper, and it tasted really good. Stalkers! Okay. Ikke så enkelt å skal styre så mange forskjellige dyr. Der. I grabbed on tight. But I was so hungry, I jumped out of the water. When I opened my eyes, everything had changed. Okay. Oh! Jeg tror vi ramlet ned fra treet. Jeg tror hun spist, best sannsynlig var det bærene, men vi sier tannkremen for å ha det litt artig. Hun spist for masse tannkrem, og så trodde hun at hun var masse forskjellige dyr. Nei, vent. Vi er på en båt. Ok. Ok. Now I was a monster, and I smelled people everywhere. Jeg er et monster. Ok, greit. Monster er ikke en blekksprut. Jeg lover. I wanted to stop, but also I didn't. Hallo. Er det noen her? Spis her nå. Var det ikke en fyr til her? Jeg så jeg feil. Jeg tror jeg så feil. En fugl. Å, vi får ikke tak i fuglen da.
Er det noen inni her? Kom tilbake. Ok, jeg har rotet meg litt vekk. Passenger, I was still hungry. And across the water, I smelled something new. Something I had to have. So I swam towards it. Okay. I slithered onto the sand, and the good smell went into an old pipe. Kommer vi opp et toalett nå? Ja. I got closer and closer. Blir hun å finne seg selv? Spørsmålet er, skal vi ut? Eller... All my stomach started growling. And suddenly, I was me again. I held my breath for a long time, but I couldn't hear anything. I think it's waiting for me to fall asleep. But it's not going to wait much longer. It needs to feed, and we both know I will be delicious. Den ungen der. Hun hadde god fantasi i alle fall. I'm not sure if I believed all of that, but I'm sure Edie would have. Ja. Hei, Mur. Vi gikk nettopp inn i... I got the sense Edie had spent a lot of time here. Before my mom sealed the doors. Vi gikk inn i liksom dagboka til hun Molly, som døde i 47. Og hun så for... Hun ble stengt inn i rommet sitt. Uten mat. Så hun spiste en gullerot og ørkenrottene sin mat. Så hun spiste en hel tube tannkrem. Og så spiste hun noen røde bær. Og så begynte hun å tro at hun var en katt og klatter på treet og... Masse forskjellig, egentlig. Ok, kan vi komme oss gjennom her nå? Nei. I can't describe it, but I felt like some part of Molly was still here. Kan vel ikke komme oss gjennom døra? Er det noe under senga, tror jeg? Er det... Ok, det hørtes ut som det var en katt her, men... This will be obvious later, but my mom never told me any of these stories. Ja, jeg kan skjønne hvorfor. But mom didn't like bringing up the past. Though, when we adopted a stray kitten, she was the one who named it Molly. I spent a lot of time in Great Grandma Edie's room. Okay. Her room was like a museum. Kind of that? Oh. For 500 years, the Finches have been famous throughout Norway for their fortune. And misfortune. Norway? Odin Finch buries the latest victims of the family curse. His wife Ingeborg and their newborn son, Johan.
Hmm. On January 7th, 1937, he set sail with his family and his house, hoping to leave the curse behind. Det var sånn huset sank. De putta den på en båt. But 40-foot waves off the coast of Washington send the house and Odin to the bottom of the sea. Uta. Odin's daughter Edie, with husband Sven and baby Molly, step ashore on their new home, Orcas Island. Odin Finch is the first to be buried in the new family cemetery. Ja. Okay, så de kom sikkert ifra Norge da, mistenker jeg. His daughter Edie is already dreaming of a new Finch house. Det det rommet. Ser dere det? Med den pipa, eller den ovnen som var ordnet på steinene fra det gamle huset. Ja. Yeah. Ok. Whatever's wrong with this family, it goes back a long ways. Mm. Vel, du den eneste som lever, ser det ut som. Så... Oi, ups. Så det er jo fint. Vi ser jo nettopp. Louis. Ja. Fint symaskin da. Bilde. Louis died a week before we left, but Edie had already started to memorialize him. Mm. Hvordan døde han, tror du? Jeg er nysgjerrig. Jeg liker det her. Jeg føler meg som en detektiv. When Edie told people Sven was killed by a dragon, she could also have said he was building a dragon-shaped slide that collapsed. She could have, but she didn't. Ah, så den dragen på utsida, den drept tydeligvis han Sven. Det var tydeligvis en sklie. Den så ut som en båt. Rike nok til å sette huset på en båt for lenge siden. God fantasi og mye penger. Ja. Even in her 90s, sometimes Edie seemed a lot younger than my mother. Hmm. Oh my god. Jeg drømmer badet. The only trace Grandpa Sam's first wife Kay left on the house was the pink bathroom. Hmm. It was a pretty big trace. There is a secret in this bathroom by Sven and Edie Finch. There's a secret in this bathroom. It's in the last place you would look. It isn't in the cupboard. It's hidden in this book. Mm. A dark room. Sven gave Sam an old camera he'd refurbished. He never put it down. He never put it down. Altså, du kan ikke tisse på gulvet her, for å si det sånn. Milton! Oh my god. Fort Calvin og Fort Sam. Nice. Noen som måler en gutt. De trapp opp. Hit. Oi. Ah, vi kan ikke hoppe ned. Greit. To command center. Kan jeg ikke gå forbi det tauet her? Kan jeg ikke gjøre noen ting? I knew Grandpa Sam had a twin. Great. And that he never talked about him. Hmm. I guess my grandpa didn't like history any more than my mom did. Kult.
How I Want to Remember My Brother by Sam Finch. The thing I remember is that when he made up his mind, that was it. Han har bare ens. Han har gips på seg. Jeg må gi meg selv fart, tydeligvis. My brother said he'd die before he ate another mushroom. And he did. At Barbara's funeral, we swore we'd never be afraid again. And he wasn't. Jeg vet ikke om det er så lurt å gi meg selv mer fart. Calvin always wanted to fly. But that day, he finally made up his mind to do it. Oh my god. I told him going around was impossible. Oh no. Maybe if no. I hadn't said that. Calvin, I'm not gonna tell you again. Maybe if the wind hadn't picked up. Then maybe he'd still be here. But I doubt it. Det her var faktisk litt ekkelt. That's what I want to remember about my brother. Okay, vi styrer rundt og rundt og rundt. That's the day he made up his mind to fly. And he did. Calvin's story felt strangely familiar. When I was younger, I remember trying to do the exact same thing. That was ekkelt. Oops, I trykket feil igjen. Sorry. Well, han fikk I alle fall flyg før han døde, så... After the funeral, Edie roped off Calvin's half of the room. Stakkars Tam, da, som... Jeg fikk et halvt rom. Mom said Grandpa Sam enlisted at 18 and never set foot in the room again. Jeg kan skjønne. Hemmeligheter! Håndtak! Opp. Han som bygde huset her må være ganske genial, da. The passages were a pretty tight fit. Masse hemmelige ganger. They'd obviously been built for smaller hands and bellies. Growing up, I always thought of Barbara as a child star. Barbara Street. I never thought about how hard it must have been for her afterwards. Det ble litt glemt på et vis. Happy birthday, Barbara. Legge I død kake, tenkte jeg å si. Dreadful stories. Guest starring Barbara Finch. Of all the stories people wrote about Barbara's death, I'm surprised Edie saved this one. Oh, Jack here with another ghastly tale inspired by America's most unfortunate family. Hello, the Red-Eyed Knight. The surprise ending of Barbara Finch. As a child star, Barbara was famous for her scream. Oh. Now at 16, she was all washed up. Has been. But in a lucky break, she'd been asked to perform her signature scream at a local convention for monster movie fans. It was just the boost her career needed. Unfortunately, her scream hadn't aged well.
Oh. Getting better. I think you just need the right motivation. Her biggest fan and current boyfriend, Rick, was about to demonstrate when... Now that was a great scream. It was Barbara's father, Sven. He'd slipped into a table saw and had to be rushed to the emergency room. So Barbara got stuck babysitting her youngest brother, Walter. Her convention comeback was cancelled. Stop. Okay, I'm hearing frustration, but I'm not hearing terror. What if I tried... A gang of hoodlums in Halloween masks have been terrorizing Orca's Island tonight. Police are urging residents to... That came from the basement. You're right. Also, I loved your delivery on that. Why is your basement door locked? Because my dad likes making puzzles and secret passages. There's a key hidden in the music box. The secret is to keep winding and winding until finally the key pops out. Thanks, babe. I'll be back in a sec. Come with Cascade. 20 minutes later, Rick hadn't returned. So Barbara went to look for him. Right on cue. Oh. She reached for the music box. What, your thing had? Okay. And as she wound the key, she listened for Rick, but the house was silent. Jeg styrer faktisk ting i... She found Rick's crutch and imagined the worst. Oh. Har lest blodig håndavtrykk her. The gang's leader is the infamous Hookman killer, Dr. Carl Hamill, who impaled and then ate his family 10 years ago tonight. Okay. Vel, vi har et våpen, i det minste. The old fridge rattled and grew still. Oh dear! Oh dear! Oh. Rick? Barb, relax. I was just trying to scare you to help you find your scream. Well, I'm not scared, Rick. I'm furious. Then act furious. All I'm getting from you now is that you're hurt and confused and you... She threw him out, but she kept a little something to remember him by. Barb, have you seen my other crutch? And she was still holding it when she fell asleep watching the Late Late Picture Show. Hours later... Barbara! Walter, what's going on up there? Okay, I'm coming up, but if this is a trick, you're dead, Walter. Jeg tror Walter blir død. Okay. Jeg liker det her. Jeg I en tegneserie. Au! Kaste ting på meg og greier. Det jo vanlig. Walter, are you there? Oh. Walter vanished, but his bedside radio was still on. Orca's Island police described the man as 6 feet tall, with a steel hook for a hand. Residents are urged to lock all doors and windows and notify the police of any suspicious activity. Barbara turned, saw the hook man, and... was speechless. He was quite smashing. Lost her. He couldn't get enough of Barbara. Okay, Barbara, there's got to be another way out of here. Oh, vi må prøve å rømme. Oh shit, det som styrer. Men vi har et vindu.
Vi har et skap. Her. That night, she played her part beautifully. Kan vi komme oss ut vinduet? She thought about abandoning Walter, but just couldn't do it. Jeg hadde helt glemt av han, Walter. Han ikke på dass heller. Ned og sjekke om han død. Var det ikke her ned han ramlet? The hook man had vanished. She listened for his breathing, but all she heard was... Den stolen her... Åja, oh, der henger en chatting. Greit. Tror dere fyren banker, eller ringer på døra? Ok. Oh dear, kanskje du skal springe ut derifra? Bravo, Bravo! You were wonderful! The monsters had come to surprise her! Barbara, it was a dream come true. Okay. Then she saw what kind of monsters they were, and she realized what was about to happen. She was going to be famous. And with her final breath, Barbara Finch gave the performance of her life. I wasn't there myself, but I hear Barbara was magnificent. Poor girl. She had a taste for stardom. But unfortunately, so did her fans. Of course, the police blamed it all on poor Rick, who disappeared the same night. And little Walter, hiding under his bed the whole time. He took it all pretty hard, but that's another story. As for Barbara, tucked inside the music box is all they ever found of her. Her ear. Real eerie tale. Eerie tale. Okay. Interessant. So what Edie told me all Barbara wanted to be remembered, as absurd as that comic was. Maybe what Edie saw was a happy ending. Hallo, Dino Game. Gamer, mener jeg, ikke Dino Game. Vi driver bare og går gjennom dagbøkene og historiene om folkene som har bodd her før. Vi har hørt om Molly, Barbara, det var hun vi nettopp hørte om, Calvin, jeg tenkte å si Ingeborg, men Odin, og Edith. Hun ble mest sannsynlig, for det der er jo en tegneserie basert på det som har skjedd. Hun ble mest sannsynlig drept av kjæresten sin, for han forsvant samme kveld. Og så hadde de ordnet en tegneserie om at hun ble drept av masse monster, sant? For å ordne en mer interessant historie. Så jeg tror det historien her vi hører er litt sånn her. Ja. I guess now I know why mom didn't like me playing with the music box. Adaptioner til det som faktisk skjedde.
vi kommer ut av gjenskapet. Ok. Da tror jeg vi har undersøkt alt her nede. For det rommet har vi vært i, det var... Hvordan rom var det? Det var det rosa badet, ja. Det har vi jo vært i. It's funny. All those times I played with the music box and never found the basement key. Mhm. Men det er trapp opp. Jeg vet ikke, kanskje... Mom must have locked the third floor stairs on the night. Ok, yeah. Greit. Vi går til kjelleren, for det der spillet vil at vi skal fær, tydeligvis. Edith, hun er styret. Ah, sant det. Sant. Det var, men det var tegning av også. Det har vært mørkere i huset nå. Jeg vet ikke om jeg liker det. Hvor lenge... Ok, greit. Hvor lenge... Ui, nei, kjelleren! Hurra! Håper vi finner noen strømbryter eller noe sånt her. Det var fint. Sven! Mom said the basement was off limits. Unless I wanted another tetanus shot. Ja, vel, det er sikkert mye rustne greier her, så... Kanskje ikke så rart. I saw Edie sneak down to the basement once, carrying packages. Hmm. I thought maybe she was hiding presents. Oh. It turned out she was hiding a lot more than that. Oh. I remember asking Mom once about where Walter had gone. Mm. She said after Barbara died, he got as far away as he could. If there's a pattern in all these stories, I think it's that none of us has gotten very far. Walter. Goodbye, everyone. I can't believe I've been down here for 30 years. On that first day, after the shaking started, I didn't think I'd survive a week. Bodd han i kjelleren i 30 år. I settled into a routine. Tar vi den feil vei? That's what kept me sane. Skal vi prøve å gå andre veien? Hvordan? Nei. Ok, greit. Oh. Having a schedule. Living for today. I always expected to be dead tomorrow. But if you wait long enough, you get used to anything. Oh no, må jeg gjøre det her igjen? Skal vi prøve å gjøre det kjempefort? Det går ikke. Even a monster on the other side of the door starts to feel normal. Almost friendly. Almost friendly. Bra musikk da. And then one day, everything just stopped. Oh. Whatever that thing was, it was gone. Maybe it got tired of waiting. Or maybe I just got tired of being afraid. Well, jeg tror han dør ganske snart da. For å trøste dere. Jeg tror det var 2005 han død, om jeg husker rett.
It's been a week now, the longest in 30 years. I'm done waiting. I have to leave while I still can. Okay. Det er en stol I veien, da. Oh, okay. Good. I know it's out there somewhere. Whatever killed Barbara and Molly and Calvin. Så han gjemmer seg for liksom familiekursen. Oh my god. Her har han kastet alt avfallet sitt. Maybe this is all a mistake. But I need to stop living the same day. Even if it kills me. Yay. Whatever's out there, I want you to know I'm ready for it. Are you ready for it? I'm going to appreciate all of it, especially the food. Vel, tenk om det kommer tog før vi kommer oss ut av tunnelen her. Or a month. Or a day. Or a single week. Ah, okay. I'd be happy with one new day. I can already imagine the sun on my face. Kanskje ikke så veldig lurt å gå på togbanen og så se opp. Walter died when I was six. I can't believe my mom never told me he was down here. Okay. I'm sure my mom was trying to protect me. Skal vi... gjør samme greia som han. Vet ikke om det så lurt. Det noe sånn? Maybe she was afraid I'd end up like Walter. But if she never told me about an uncle under the house, I can only imagine what else she was hiding. I don't want to make the same mistakes she made. Trying to bury something that's still alive. Jeg litt redd for toget. Now that there's only one of us left, or maybe two, I thought it was time I heard the stories for myself. Se til høyre og venstre. Found out what happened to everyone else. Det hjelper jo ikke det da når jeg går rett frem. But now I'm worried the stories themselves might be the problem. Maybe we believed so much in a family curse, we made it real. Walter. Ah. Vel, jeg tror ikke det kommer noe tog med det første. Et lys som blinker der ute. Ah ja, så togbanen har gått her før. Greit. Fun. I don't know if I should even be riding this. Nei, det ikke sikkert det. Oh my god. Maybe it'd be better if all this just died with me.
En veldig kreativ familie, det minste. But I thought you should know about your family. Oh. Hvem er det hun skriver til? And the history you're a part of. Så vi her nede. Though to be honest, I feel as lost as you probably do right now. I think the people in these stories believed them, for what that's worth. Hmm. Det veldig mye variasjon i det spillet her, da. And when you look at the house, that history of imagination and stubbornness and madness, any of it seems possible. Skal vi den her veien, da? I think we've been surrounded by death for so long, we've just gotten used to it. What kind of family finishes building a cemetery before starting the house? I got spørsmål. Ganske sær familie. It's embarrassing for me to admit this, but the pet cemetery made me more uncomfortable than the human one. Three of the gerbils were mine, and two had been my fault. Oh. Serpy, Lurpy, Furpy, Sherpy, Burpy, Derpy, Derpy Jr. Og Zoe, Coco, Tucker, Charlie, Daisy og Lucy. Bob, Oliver, Shotzi, Shadow, Christopher. Shotzi tipper jeg en hund. Utifra Stan. Sven built the house, but it was Edie who designed the cemetery. Hmm. Den var veldig fin, da. Oh my god. En sovende kattepus med vinger. Det passer jo perfekt. Derpy er sikkert Dr. Derpy, mistenker jeg. I'm sure Odin's monument had been Edie's idea. My mom was always trying to move on, but for Edie, the past never went away. Mm. Aww. She could see it poking out of the water at low tide. Det er huset! Ah, så han var som en kaptein som gikk ned med skuta, eller i denne tilfellet huset, mens de måtte redde seg selv. Kan jeg gjøre noe for å gjøre dette bedre, da? Edie said she dreamed about the old house every night. Hmm. Og det er jo ikke creepy i hele tatt. Og det var det alt vi skulle se. Vet ikke. Edie's side was always easier for me to understand. But the older I get, the more I can see where my mom was coming from. Oh. Her dad had been pretty strict, but it wasn't enough to save her brothers. She was just trying to do better. Yep. She lost two of her brothers, just like I did. I get why she tried so hard to protect us. Sanjar Kumar. Um.
tro om hun var kjæresten til Louis, kanskje? 66. Hun var jo mye eldre enn han da. Jeg vet ikke, ærlig talt. Her kan vi se noe. We never found Milton's body, so my mom insisted we were putting up a monument, not a tombstone. Ja. Ok. There's so many things I wish I could ask my mom now. Part of me thinks this is what she wanted all along. For me to come back someday. And find everything out for myself. Vi klatrer opp her. Hva kan gå galt? Huset var veldig nært. Det var liksom rett ut for kysten, så sank det. But looking back on it now, if she told me there was going to be so much climbing, I never would have come when I was 22 weeks pregnant. Yep, hun var gravid. Kanskje ikke så lurt å fære et gammelt, falleferdig hus og klatre i et tre når du gravid. Uansett om du vil ha svar eller ikke. Jeg mener, du kan ikke bare tenke på deg selv. Sam, but I think he and my mom had a lot in common. Gambion. They were both pretty intense. Oh, okay. Jeg tror vi avslutter her. Hey Firefox. Bra timing du kom på. Hun skriver til ungen sin. Det er veldig logisk. Så da vet vi jo at hun overlever, mest sannsynlig. ja. Jeg vet ikke, for den savet nettopp. Så jeg tror vi avslutter der. Men vi har funnet ut ganske mange. Vi har funnet ut om Odin, Walter, Calvin, Barbara og Molly. Så vi har igjen Louis, Milton, Gus, Don kanskje, Gregory og Sam, Edie. Sven har vi jo også hørt en god del om. Kai har jeg ikke peiling på, jeg kan ikke huske å ha hørt om han. Sanjar så vi en gravstein ifra. Ingeborg var vel ungen til Odin? Datteren hans, tror jeg. Jeg tror, ja, nå trykte feil, men jeg tror at jeg skal streame det her en annen gang. Det blir ikke i morgen. For i morgen så er jeg fri. Ifra stream. Siden jeg streamet teknisk sett i går, selv om det ikke funket, streamet jeg i dag, gjorde jeg. Selv om det spillet jeg egentlig ikke skulle spille. Nei, det jeg skulle spille, det funket ikke. Men det spillet her var faktisk veldig bra, så jeg har veldig lyst til å fullføre det. Og jeg tror hvis jeg streamer det en gang til, så blir jeg jo fullføre det. For det virker ikke sånn at jeg er sånn her halvveis i spillet. Så ja. Takk for at dere så på. Takk for at dere var her og støttet meg mens jeg plagdes med det førre spillet. Og så møtes vi igjen, vil tro på lørdagen. Da blir det vel noe skrekkspill. Det høres jo koselig ut. Så kanskje vi spiller det her neste onsdag, så om en uke og en dag, kanskje? Ikke stream på fredag. Nei, det har jeg ikke tenkt heller. Så ja, kanskje jeg heller tar og spiller inn litt Assassin's Creed på fredagen. Vi får se. Men da snakkes vi, og så takk for at dere så på, og dere er super. Ha det bra!